Studieteknikk for Matt 100-studenter. Tips 1. Eksamen. La oss nå gjennomføre en tenkt dialog. Eksamen var i 4 timer. PK. Hvordan føler dere det gikk på eksamen? Studenter. Nei, ikke så bra. PK. Hva var det som gikk galt? Studenter. Det var for mye å gjøre. Vi hadde ikke tid til å løse alle oppgavene. PK. Når gikk dere fra eksamen? Studenter. Nei, vi gikk etter 3 timer. Etter 3 timer? Men eksamen var jo i 4. Så hvorfor går man bare etter 3 timer når man ikke har gjort alle oppgavene på eksamensoppgavene, og du har 1 time fortsatt til 4 timer? Hvorfor? Moral 1. Bruk tiden på eksamen, ikke gå før tida. Tips 2. Før øvingsdag, forarbeid. PK. Forstår dere ukas videoer? Studenter. Nei, vi forsto ikke helt. Forsto noe, men ikke alt. PK. Kom dere på øvingsdagen uten å ha forstått teorien? Studenter. Ja, vi tenkte du kunne forklare teorien på øvingsdagen. PK. Men øvingsdagen, det er jo ment til å løse oppgaver. Det beste er å prøve å forstå teorien før øvingsdagen. Så hvorfor spør dere ikke på Canvas-diskusjoner eller på Facebook? Studenter. Intet svar. Hvorfor gi opp når vi står fast? Vi rekker ikke alt på øvingsdagen. Spør dersom dere ikke forstår videoene eller kompendiet på Canvas-diskusjoner eller Facebook, så svarer vi. Ikke la det henge i lufta. Moral 2. Forarbeid. Spør før øvingsdagen på Canvas eller Facebook. Ikke gi opp, folkens. Please don't. Tips 3. Øvingsdag. PK. Hvordan gikk det på øvingsdagen? Studenter. Det gikk greit på de individuelle oppgavene, men forsto ikke alt på gruppeoppgaver. Vi rakk ikke alt på gruppeoppgaver heller. PK. Når gikk dere fra øvingsdagen? Studenter. Nei, vi gikk ca. klokka 3:30. 3:30, men dere rakk jo ikke alt og forsto ikke alt. Og så gikk dere. Så hvorfor gikk dere før tida når dere ikke forstår deler av øvinga? Studenter. Ikke svar. Vi svarer skyldig. Hvorfor går man før tida, f.eks. 3:30, når man ikke har gjort alle oppgavene, eller kun forstått deler av oppgavene? Hvorfor? Moral 3. Bruk tida på øvingsdagen. Ikke gå før tida. Ikke ras gjennom oppgaver for å bli fort ferdig. Ta pauser. Ta pauser og rensk hjernen. Det er viktig. Ikke slurv med dette her. Ta både matpause på en halvtime og de kvarterspausene. Tips 4. Etter øvingsdag, etter arbeid. PK. Hvordan gikk det på øving 17? Studenter. Ja, vi var borte den dagen, så vi leverte ikke. PK. Regnet dere gjennom øvinga i løpet av denne uka? Studenter. Nei, vi måtte gjøre andre fag, så vi hadde ikke tid til å gjøre øving 17. Dessuten så var det Champions League på TV, og Braut Haaland skåret 3 mål i debuten. Og så måtte vi spille litt Fortnite. PK. Men løsningsforslaget ble lagt ut, så hvorfor så dere ikke på det? Bare 15-25 minutters gjennomgang er mye bedre enn ingenting. Studenter. Fortsatt svar skyldig. Hvorfor
går man ikke gjennom øvingene etter at løsningsforslaget er lagt ut. Hvorfor? Bare 15-25 minutters gjennomgang er de minuttene som er best læringsbytte i uken om du går gjennom øvinga på nytt bare noen få minutter. Det er en påstand. Best læringsbytte utbytte i løpet av uka om du går gjennom løsningsforslaget etter at det er blitt utlevert. Just do it. Moral 4. Etter arbeid, gå gjennom øvinga etter at løsningsforslaget er publisert. Bruk 15-25 minutter. Det er ekstremt godt læringsutbytte. Tips 5. Kunngjøringa. Her er en kunngjøring. Hei alle. Formelen for en rett linje er y er lik ax pluss b. Hilsen PK. Dagen etter at kunngjøringen ble lagt ut, så er det øving. Studenter. Hva er formelen for en rett linje, PK? Så dere kunngjøringa som vi la ut i går? Studenter. Nei. Har du lagt ut en kunngjøring? Hva var det som sto i den kunngjøringa, da? PK. I kunngjøringa så sto det hva formelen for en rett linje er på Canvas. Studenter. Å ja, vi leser ikke så ofte kunngjøringa på Canvas. Nei. Vi må ha en felles plattform for å kommunisere på. Det er Canvas, den offisielle. Man har også åpna Facebook som et bonustilbud. Men Canvas er den offisielle plattformen som vi må kommunisere på. Moral 5. Vær oppdatert på Canvas hver dag. Tips 6. Les og forstå. Spør om du ikke forstår. Dette er øving 5. Der hadde vi rotasjon av objekter, og vi gikk gjennom da et spesifikt eksempel på hvordan det gjøres for en rett linje. Der vi i detalj viser hvordan en rotasjon av en rett linje skal utføres, og vi viste all detaljert mellomregning om hvordan det skal gjøres. I oppgaven så skal vi gjøre nøyaktig det samme, men for en ellipse istedenfor en rett linje. Nøyaktig det samme, men en ellipse istedenfor rett linje. Altså. I eksempelet beskrevet før oppgaven, så er det nøyaktig samme problemstilling som det spørres om i oppgaven. Eneste forskjell, ellipse istedenfor rett linje. Spør om du ikke forstår. Det vanskelige her er å skjønne at det oppgaven spør om, er nøyaktig det samme som forklart foran. Så først så forklarer vi eksempelet her, og så spør vi rett etterpå egentlig om det samme. Nesten, i hvert fall. Slik at det oppgaven dreier seg om, se tilbake på eksempelet, så ser du hvordan det blir gjort. Og har du ikke forstått det der, spør. Moral 6. Spør før øvingsdagen. Canvas eller Facebook, ikke gi opp. Dette her er Dagbladet fra 17.9.2019. Ødegårds forsakelser overrasker Spania. Ofte er Martin Ødegård den første som kommer, og den siste som drar fra treningsfeltet. Første som kommer, siste som drar. Oppfordring. Matte 100 er et svært viktig fag fordi gjennom hele bacheloren kommer det fag som er tungt matematiske. Konklusjon. Bruk krefter på Matte 100, det får dere svært godt betalt for senere i studiet. Lykke til, alle sammen. Jeg håper at dere tar til dere disse studieteknikktipsene her nå. Så snakkes vi på øving. Jeg gleder meg.